Anders. Hallo, hei. Du, vi lurer på, jeg ringer fra verdensgang her, ser du? Ja. Du, vi driver og jobber, ser du, med å få folk til å klikke på hjemmesida vår, og så trenger vi noen jævlig morsomme prosjekter. Mm. Har du noen ideer gående nå for tida, eller? Ja. Ja, du gjør det, ja. Nå, det er, greia er en superhelt som er egentlig homo, og så skjer det masse sånn gærne ting mens han er homo. Ja, men det høres jo, det høres bra ut, Anders. Men jeg trenger mye mer tid. Ja, men vet du hva, altså det der, det vi gjør da, vet du, Anders, det er at vi samler sammen gærngutta i morgen, hele kyllingsuppa, så tar vi et møte, og så snakker vi om det her, for det her tror jeg flyr, ass. For nå har vi egentlig ingenting på plakaten. Se for dere dette her. Du har en sånn jævla homo som heter Jan Thomas. Hvis du blander det med fantomet, så får vi fantomet. Du, Anders, hva må kalle det da, Fan Thomas? Og det ene historien er så enkel, så vi lager masse styr rundt, og de sprenger og løper, og så går det går i sånn botox, at det er rart at man har puttet botox i leppa og i panna. Og det burde vi kjøre på, for det er jævlig morsomt. Du, Anders, vi snakket litt med gutta, og de mente det at har vi ikke hørt dette her nå i 3 år snart, altså? Men det, jeg liker det, og kompisen min liker det, Rønningen liker det, og jeg digger det. Det er mulig jeg tar feil, altså, men Er du homo? Nei. Nei, altså, jeg digger det, jeg, altså, Anders. Jeg synes dette er noe av det bedre vi har gående nå, så vi Jeg føler på en måte at det er ganske genialt, jeg, så jeg tror jeg kan få pusha det gjennom kverna her på toppen, altså. Og det var så rart å se det jeg hadde skrevet bevege seg i leppene til de tegnefigurene. Ja. Og se her, Jesper! Terning 6! Ja. Yes! De digger det! Ja. Det var det jeg sa, Jesper, at sånn homohumor, det digger folk. Ja, de digger det. Og det betyr at de digger meg, Jesper, og deg. Mm. Vi hater homo!